overskyet i Moss. Mest sannsynlig det ser ut bortover der som om det kommer til å begynne å regne snart. Og jeg er på vei til jobb. Guro har på seg treningstøyet nok en dag og skal ut og gå tur sammen med Mari og Maria. Jeg er støl. Guro er støl. Ja, men du gikk jo langt i går da. Jeg tror det ble 4,5 kilometer. Ja, det er jo nok det. Ja. Hvordan går du da? Altså liksom, ja, går du den snarveien sånn som dere går ned? Nei, onsdagssvingene. Ja. Så, og etterpå skal vi klippe vårs! Så jeg har bare flettet hår i dag, bare for å få det satt bort. Jeg hadde ikke lyst til å sette opp i den der bare knuta jeg pleier, for da har jeg det bare med å... Det er ikke bra, men jeg bare har det med å liksom scrunche håret sammen og så sette opp stikken. Og så tenkte jeg, jeg kan ikke vise frisøren at jeg gjør sånn. Og er ikke det bra det? Altså, det er jo ikke veldig bra for håret at jeg liksom på en måte... At hadde jeg liksom bare på en måte samlet håret fint da. Ja. Men det blir jo liksom... Jeg må jo alltid ordne litt for å få ut strikken. Og det er ikke nødvendigvis så veldig bra. Nei, det skjønner jeg jo. Oi, her var det mørkt! Oi, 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 nei, nei, nei. Nå kjører vi inn i kvelden. Nei, med tanke på at du skal ut og gå tur, så skjønner jeg jo det, men... Jeg har også... Kan hende at jeg har et smule gnagsår på skoen, ikke på skoen, men på her, kjenner jeg. Ja, men skoen er jo nye, er det ikke da? Jo. Så bare power through, som det heter. Nå skal jeg ta ned den, for det ser ut som jeg filmer han duden der. Men vi ses etter jobb, dere ser sikkert Guro før det. Og så ses vi når vi skal til frisøren! Da sitter jeg på Albi og venter på Mari og Maria. Skikkelig lysner opp bak her. Jeg skjønner ikke, den bilen som står der, den røde der, det var liksom sånn, det er masse, ja, umulig å se på noe lyset. Men det er liksom masse ledige plasser på hele parkeringsplassen her, men hun skulle liksom stå clean oppi meg. Jeg bare, ja ja, stå her du, det går fint. Her er da skogen vi skal gå i etterpå. Mari er på vei sammen med Roya, og Maria er på vei henne, tenker jeg. Så dette blir meget bra. Hjemme igjen. Jeg har fått gått tur sammen med Mari og Maria og Roya. Og så var jeg en tur på kirkegården og stelte graven til farfar sammen med farmor. Og det er liksom ikke sånn man filmer, synes jeg. Nå er jeg så utrolig sulten, for det er nå over 3 timer siden vi spiste frokost. Så nå må jeg ha med noe mat. Så vi skal se hva vi finner i kjøleskapet. Jeg filmer heller ikke så mye av turen, fordi at jeg går sammen med noen som ikke vil bli filmet. Pluss at når vi først satt i gang å gå, så prater vi, og så glemmer jeg at jeg skal filme på en måte. Men jeg synes ikke noe om det, og liksom, når man går og har en samtale, så har ikke jeg liksom brytet av fordi jeg skal filme når det er andre som ikke da vil være på kamera. Sånn er det bare. Men hva kan vi spise? Guro er sulten. Jeg gjør det lettvint å steke meg en grillpølse igjen. Det skal ikke mer til for at jeg skal bli fornøyd. Dumping er skikkelig gøy, eller? Nei. Etter at jeg spiste grillpølse, så måtte jeg bare gå og legge meg. Jeg ble så trøtt og kvalm. Og det er det da vi som er opererte kaller dumping, når kroppen reagerer på noe man har spist. Og det som er at jeg skjønner aldri helt... Fordi at jeg har spist grillpølse mange ganger uten at det har vært noe problem. Men i dag så ble det et problem, så jeg måtte bare gå og legge meg. Jeg har nå ligget og sovet litt. Og prøvd å ikke kaste opp, for å være helt ærlig. Så føler jeg meg superklar til frisør nå. Nei, men det skal bli deilig å komme seg dit allikevel. Men jeg må bare kle på meg, og så må jeg kjøre. Sånn at jeg rekker å hente Pia. Så, jepp. Jeg skal finne frem skoene jeg skal ha på meg. Og så, ja. Kan du snu deg litt? Hæ? Er du fornøyd? Ja. Løvlig. Se gud, du har blitt kort på håret. Jeg vet, dritkort. Neida. Jo, nå. Men, ja. Ja, men du er jo fornøyd da. Ja, selvfølgelig.
Hun går som en gammel dame, men bortsett fra det, så. Jeg føler ikke en gammel dame. Vi har dratt til mamma for å vise henne håret, og da har jeg bedt Guro om å stå igjen på hushjørnet. Fordi at jeg vil ha reaksjonen til mamma på kamera når hun ser Guro. Jeg vet ikke. Hallo? Det er bare å komme inn. Ja, men du må komme ut her. Ut med dressing? Ja, kom hit da. Guro har klippet seg i dag. Ja, men det har du også. Ja. Men Guro, kom da. Gud, det er hva hun har gjort. Nei. Ja, dæven. Se så kort hun har på håret. Ja, men hun har gjort av håret ditt, mener jeg. Ja, men gud, dette vet du. Å, men du ble fin. Ja, jeg er veldig fornøyd med lengden. Fy søren, du kledde deg kjempegodt. Men jeg ga jo full lov til å klippe alt som var slitt. Og du også? Og du har tatt mye, du også. Jeg har tatt masse. Jeg har tatt mer enn Guro. Men det vet du hva? Jeg prøver så skikkelig på puppen, sorry. Ja, men du ble nesten syk. Jeg kjente det. Ja, og så er det så, siden hun har slett hår i tillegg, ikke sant? Vi er ikke vant til å se om hun har slett hår. Nei. Men det er jo så fint. Det er. Og så er det så sunt alt sammen. Ja. Ja, fordi at du sliter jo hjertet. Men jeg har på følelsen at håret mitt slutter her. Ja, men det gjør ikke det. Men det gjør jo ikke det. Nei, det gjør ikke det. Jeg ser jo det. Og håret deres vokser jo fort ut allikevel. Pia sitt vokser. Veldig fort. Ekkelt fort. Ja. Men, men det kan nok hende at mitt gjør det også nå. Men det, fordi at, jeg synes jo det at håret ditt nesten ser tjukkere ut nå enn det er når du hadde. Ja, men nå har hun klippet, nå har liksom, fordi at jeg har mistet så mye hår etter operasjon, ja. Og det har jo begynt å vokse ut igjen. Så her oppe har jeg egentlig ikke hatt noe problem, for det her har blitt tjukt igjen. Ja. Men nå har, liksom nå har vi liksom møtt det på halvveien. Ja, jeg skjønner. Nei, det ble veldig fint. Det ble kjempefine begge to. Ja, jeg er kjempefornøyd. Ja, jeg synes det er så lenge som jeg har sett dere, så jeg føler sånn at dere har... Så, kommer dere da fra nå, eller? Nei, nå kommer vi fra bestfar, men vi satt 3 timer hos frisøren. Ja, for jeg håper å si, for dere er jo så som tar neglene deres, eller... Nei, dere går hos da. Det er Nikita. Hos en som heter Sara. Ja, men nå skal han spørre om du har ringt den, vet du. For at Guro ringte når vi var. Hallo? Cottage cheese, ja. Rich cheeks, ja. Blåbær, ja. Wrap. Trodde vi at vi hadde hjemme. Ja, han kjøpte. Ja. Mm. Smørost, ja. Kalkunpålegg, ja. Paprika, ja. Sukkererter, ja. Frokostsalat. Ja. Ribberull. Ja. Rømme. Ja. Dadler, nei. Druer, ja. Pålegg til kanapéer. Ja, hva er det vi skal ha på dem? Jeg vil skulle lage noen med den der ribberull-greia. Mm. Og noen med hav. Vi kommer ikke til å bruke hele den kalkunpålegg-greiene. Nei. Ikke dadler eller brød, de hadde bare røk og laks. Jeg vet ikke om noen av dere har sett den, jeg tror det er den siste videoen som Nelly la ut. Jeg tror det. Ja, så leste hun fra en dagbok fra hun var yngre. Og jeg ble så inspirert for det første fordi den videoen var bare hysterisk morsom. Og vi linker den i infoboksen hvis dere ikke har sett den. Men jeg visste det at hos bestefar i brudekista mi så har jeg... en del gamle dagbøker, så når jeg og Guro var innom bestefar i dag, så jeg slo meg selv i ansiktet, men null kontroll. Så hentet jeg har 4 eller 5 dagbøker som jeg nå har hentet, og som vi skal lese Guro sin brudekiste. Hun har noen sånne skoledagbøker som hun har skrevet dagbok i, men den ligger begravd i boden, så jeg tror ikke vi kommer til å få... tatt ut den, så jeg og Guro skal sitte og lese fra mine dagbøker, men jeg sitter og leser gjennom den her nå, og jeg har holdt på å le meg her. For det første så har jeg limet inn alt mulig rart. I den her så er det blant annet sånn cirka 15 sider med bilder av Keanu Reeves, og jeg vet, jeg har fortalt dere før om at Keanu Reeves var på en måte en av de første sånn stjernefolka som jeg var forelsket i, som jeg kaller det. Det er han og Kjedil. Så det kommer til å bli ganske, det kan hende det blir flere videoer, for det var såpass mye, som jeg tror jeg vil ha med i videoen. Blant annet i den dagboka her, så har jeg har på en måte nesten litt sånn forutsett min fremtid som YouTuber, unntatt at ikke det fantes YouTube da, men ja, vi tar med det i videoen.
Og så tenkte jeg at jeg bare skulle vise for at jeg og Guro har endelig fått tak i de her. Det her er Paradise Ecstatic fra L'Oréal Paris. De heter Lash Paradise i USA, for jeg og Guro har sett Tati snakker ikke om noe annet enn den mascaraen her. Og den koster, på Vita nå så har de 99 kroner for alle mascaraer på L'Oréal, fra L'Oréal. Og da kjøpte jeg Guro vår svev og sånn, for vi hadde så lyst til å prøve den. Og hos frisøren så kjøpte jeg meg en hårkur som jeg og Guro skal dele på. Det er det heter, for det er det jeg har fra før av. Moroccan Oil Weightless Hydrating Mask. Som bare ser sånn ut. Det er den med hvitt lokk. De hadde et med blått lokk og oransje lokk også, men Sara, frisøren vår, foreslo den her, at den var best for sånn som håret vårt er nå. Og hva er håret vårt nå? Jo, veldig fint og oppsatt. Til og med Guro har satt opp. Guro har litt sånn vrangforestillinger om håret sitt, for hun tror det er mye kortere enn det det egentlig er. Det tror jeg. Guro var veldig bekymret for at hun kom til å få satt opp håret sitt i hestehalet. Ja. Og det får hun i hvert fall. Hun var ganske lang hestehalet til og med. Vi har to bursdager før vi avslutter. Den første er Anette som har bursdag i dag. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop! Og så var det Julie som har bursdag i morgen. Ja, gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Woop woop! Og så sier vi natta, takk for i dag, og så ses vi i morgen. Mwah.